Sånn, da vil jeg demonstrere hvordan man setter på dette her. Her er den første. Nummer to, baki her. Som dere kan se, så er det ingenting som kommer i konflikt. Nummer tre her. Da var det en moped. Nummer fire er på den. Og dette er støttempere. Det har jeg fordi at det skal tåle litt mer, og det blir, hvis jeg bare hadde boltet det rett på, så kan du riste ting i stykker, men nå er det mye sikrere. Ja. Vi gjør det enkelt, det kan jo egentlig folk se og se hva de vil, men så har jeg brukt vingemuttere. Sånn, nå skal jeg hente kassa. Så åpner vi den. Så må du jo se finne hullene. Det er ganske enkelt. Da er de på plass. Så tar man en bolt. Sitter den med sånn. Holder på bolten så den ikke faller gjennom. Og på den. Jeg skal ikke skru det så veldig til, men sånn. Vi går på andre siden og gjør det samme. Og da er jo dette en prototype, så da var det selvfølgelig en liten feil som ble gjort, og da ble den bittergrann kort. Så da fikk jeg dessverre ikke på noe skive der. Det vil jo selvfølgelig ikke være i endelig produksjon. Sånn. Da har du her. Lukker den. Skal vi gjøre en liten shake-test. Da drar jeg skikkelig på, altså. Og det er de gummiene under her som gir etter. Og det må du nesten ha. Skal vi prøve å lukke den, så ser vi. Og det har jeg målt. Og det går, det er klaring. Ingen problem.